Hva heter du? Tore Morten Andreasen Figenschou. Hva årsaken til at du går på Se mitt språk? Det selvfølgelig at jeg har en sønn som ble født tunghørt. Og i og med at det ble avdekket så tidlig etter fødsel, så fikk vi veldig kjapt tilbud om om vi ikke kunne dra ned til Møller og følge Se mitt språk, og det gjorde vi. Og det er jeg veldig glad for. Hva var forventningene den gangen? Uhyre skeptisk, kanskje litt negativ, og frykten for det ukjente, og trenger vi det her, liksom, og skal jeg virkelig lære meg noe nytt? Nei. Og det var forventningen. For min del, vil jeg si. Motivasjonen den gangen? Som det kanskje går frem av det, så at jeg var litt skeptisk, så var det liksom, trenger jeg det her? Men samtidig var det noe i meg at jeg skjønte nok at det her er noe vi kommer til å trenge i fremtiden for å kommunisere, og det viste seg å være veldig rett. For dere har jo gått her i 15 år, og fått med dere veldig mye. Har motivasjonen endret seg på de 15 årene? Det vil jeg svare ja på, for at det har vært opp- og nedturer. Det har kommet identitetsalder på ungdommen, og da var det kanskje det at man ville tilhøre mer et hørende miljø, og da ble tegnspråk på en måte litt lagt på is, og da mistet kanskje vi voksne også litt piffen, men det ble mye bedre etter hvert. Når han på en måte, sønnen min fant ut at han virkelig hørte til i et tegnspråkmiljø, og det motiverte jo oss også, selvfølgelig, til å gjøre en litt større innsats. Hva vil du si styrker og svakheter ved et sånt språkprogram som følger barnets alder? Det er jo helt klart flere styrker enn svakheter. Den største styrken er jo, vil jeg si, den kompetansen som er samlet her, som er tilgjengelig for enhver problemstilling. Jeg vil si vi har lært alt her nede på de kursene. Vi har møttes og minglet med andre foreldre og snakket med lærere og ressurspersoner her, så det har vært utrolig viktig. På den annen side så er det en genistrek at man har satt opp kurs over så mange år og lager en progresjon som er sakte og tar høyde for at den menneskelige utviklingen, rett og slett. Så jeg synes det har vært utrolig bra, og vil sterkt råde Statped til å beholde den nåværende strukturen, og med den mengde og det innholdet har, for at det er utrolig bra, og jeg ser ingen grunn til å forandre det som fungerer. Hvordan har det vært å lære et helt nytt språk? Det har jo først og fremst vært en enorm berikelse, men jeg skal jo ikke legge skjul på at det har vært veldig vanskelig å knekke og begynne i godt voksen alder og lære seg noe som var totalt ukjent, som man kanskje hadde litt sånn fordom mot. Nei, hvorfor skal jeg trenge det her? Men det har vært veldig artig, men en stor utfordring, vil jeg si. Det har det. Hvor mye har du lært? Helt umulig å si. Jeg tror jo innbiller meg egentlig at jeg har lært veldig mye, selv om det kanskje ikke jeg sier det, eller det vises så godt. For at jeg føler at jeg forstår når jeg er inne i klasserommet hva de døve lærerne sier. Og jeg føler også at når jeg sier noen ting, så skjønner de hva jeg sier. Og da føler jeg at da har jeg jo nådd et nivå, et mål. Og da er det bare opp til meg selv å bli bedre. Men du har jo prøvd det her i 15 år, som sagt, men har du tips til andre foreldre om hvordan de kan lære tegnspråk på en god måte? Ja, de bør komme seg ned til Møller og gå på Se mitt språk, vil jeg si. Å komme seg i et miljø der det er folk som snakker tegnspråk er utrolig viktig. Og møte andre som er i samme situasjon. Altså det som alle andre ting her i verden. Vil du lære deg spansk, så dra til Spania. Så enkelt er det. Yep.